Vi skal se på Judas brev I dag. Og det noen av dere som har Judas brev som favorittbrevet I Bibelen? Ingen hender. Nei, det var vel egentlig det jeg tenkte også. Judas brev da. En sånn liten sånn rekke med noen ord før du kommer over til åpenbaringsboken, ikke sant? Hvor du har tyngde, og du har fylde, og du har masse spennende ting. Judas brev. Liksom, hvem var nå det? Men vi skal se på det I dag, og jeg tror Judas var en åndsfylt person. Og ikke minst Jesu bror. Og han har et budskap til oss I dag også. Ikke bare som noe som var en gang, men han har også et budskap til oss I 2024. For han har en enorm omsorg for menigheten, akkurat som Jesus hadde. Og det derfor Judas brev med I Bibelen. La oss be en kort bønn før vi setter I gang med selve gudstjenesten. Far I himmelen, vi skal nå åpne ditt ord, og vi skal prøve å forstå hva Judas sier til oss, og hvordan det kan ha påvirkning på oss I dag. Så vi ønsker å overgi livene våre I dine hender, og be om at din hellige ånd må fylle oss alle, så vi kan komme nærmere deg og få en klarere forståelse av ditt ord gjennom din bror, Judas, her som vi skal se. I Jesu navn. Amen. Brevet satt opp med en enkel struktur. Det først en hilsen til de som elsket I Gud, Fader og bevart I Judas sin bror Jesus Kristus. Og så snakker han om vranglære som sneket seg inn, og så har han noen advarende eksempler på Guds dom. Og så forklarer han hvordan vranglære gjør seg gjeldende. Og så har han en formaning til de troende, og det må da gjelde oss. Og så har han en lovprisning til slutt. Da skal vi se hvordan Judas ønsker å framstille dette budskapet som han har fått av sin kjødelige bror og åndelige bror, Jesus. Det står I kapittel 1, det eneste kapittel også, og vers 1. Judas. Jesu Kristi tjener og Jakobs bror. Så her kaller han seg en tjener av Jesu Kristus, men allikevel en bror av Jakob, som var Jesu bror. Så han knytter seg til Jesus som kjødelig bror, men han sier det ikke rett ut I ord. Han har nok en historie med en av de som kanskje ertet Jesus litt, eller som prøvde å holde Jesus igjen, eller sa at nå du litt bråkjekk her, du får gå opp til høytiden og vise deg fram, du som så stor. Så kan være han tar det til etterretning her, og han ydmyker seg og sier, vet du hva, jeg ikke verdig til å kalles Jesu bror. Jeg Jakobs bror, som også var bror med Jesus. Vi hilser dem som kalt, dem som elsket av Gud, vår far, og bevart for Jesus Kristus. Dette altså en hilsen til de som bevart for Jesus Kristus. Det må jo være oss, det ikke det, menigheten I dag? Jeg vil jo tro det. Så sier han I vers 2. Barmhjertighet, fred og kjærlighet være med dere I rikt mål. Mine kjære, jeg har hatt et inderlig ønske om å skrive til dere om frelsen vi har sammen. Det hans intensjon. Det det han har lyst til å skrive om. Men så står det. Men nå ser jeg meg tvunget til å sende dere noen formanende ord om å kjempe for den tro som de hellige en gang for alle har fått overlevert. Hvor mange trosretninger åpner Judas for her? Den tro. Det entall eller flertall? Det en ubestemt form? Dette bestemt form, entall. Den tro som de hellige en gang for alle har fått overlevert. Han sier det en tro, og som Paulus sier, og en dåp, og en herre, og så videre. Det en. Det ikke sånn at vi sier, jo, du salig I din tro, og jeg salig I min tro. Judas påpeker her, det en tro, og det den tro som en gang for alle overgitt til de hellige. Fått overlevert. Og så sier han I vers 4, for det har sneket seg inn visse folk iblant dere, Og han ganske tydelig her, han sier, ugudelige mennesker som etter skriftene for lengst bestemt til dom. De forvrenger vår Guds nåde så de kan leve et utsvevende liv
og fornekter vår eneste hersker og Herre, Jesus Kristus. Det er ikke en veldig skrytende og fin beskrivelse av noen mennesker. Dette er rett og slett, vi kan si det, det er nesten skummelt. Han beskriver altså noen som har sneket seg inn. Tenk deg, hadde det ikke vært mye lettere om de som kom inn med vranglære i menigheten hadde på seg en t-skjorte hvor det sto «Jeg fører vranglære». Og så hadde de en hatt, sånn stor, fin hatt, som lyser rødt, så alle kunne kjenne dem igjen. Men da er det jo ikke vranglære, altså da blir det jo, det blir jo veldig tydelig i hvert fall. Han sier her, det har sneket seg inn. Og sånn er det når du opererer på djevelens vegne. Da har du ikke en åpen agenda, du sniker deg inn. Så vi skjønner hvem som driver disse. Det har sneket seg inn noen, og han sier, de forvrenger vår Guds nåde så de kan leve et utsvevende liv. Jeg har tatt med litt forskjellige oversettelser. I den akta-oversettelsen fra 73, så står det, de forvender vår Guds nåde til skamløshet. Så det å ikke ha skam er altså et problem, ifølge den oversettelsen. Så har du en sånn parafraseoversettelse, eller sånn litt en norsk, en levende bok fra 88, der står det, de påstår at de kristne kan leve akkurat som de vil uten å frykte Guds straff. Det er sånn de forstår den teksten der. Og så har du Bibelen, Guds ord. De er ugudelige som forvender Guds nåde til løsaktighet. Ingen av de beskrivelsene er sånn du ønsker å ha på deg. Det er altså en negativ omtale om disse. De forvrenger Guds nåde så de kan leve et utsvevende liv. Hva vil det si å forvrenge Guds nåde? Gud er i går og i dag og i morgen den samme. Så hvis du forvrenger Guds nåde, så har du ikke forandret Gud. Du har forandret hvordan du forholder deg til Gud. Se på 2. Korinterbrev kapittel 6. Som hans medarbeidere formaner vi dere nå at dere ikke forgjeves tar imot Guds nåde. For han sier, jeg bønnhørte deg i rette tid og hjalp deg på frelsens dag. Se, nå er den rette tid, nå er frelsens dag. Så det er altså mulig å ikke ta imot Guds nåde, og det er mulig å ta imot Guds nåde forgjeves. Guds nåde er altså et tilbud fra Gud som noen må ta imot. Og når du har tatt imot, så må du altså sørge for at det ikke blir forgjeves. Hebreerne 4,16, la oss derfor med frimodighet tre frem for nådens trone. Hva tror du får hvis du trer frem for nådens trone? Jeg vil jo tro du får nåde. Det er i hvert fall min antakelse. Han sier det, så vi kan få miskunn og finne nåde som gir hjelp i rette tid. Så nåde er altså miskunn, kraft fra Gud i rette tid. Når Gud ser at du har et behov, og når vi forstår at vi har et behov. Titus 2, en av mine yndlingstekster som definerer Guds nåde, står i vers 11 og 12, for Guds nåde er blitt åpenbart for å gi frelse til alle mennesker. Og hans nåde oppdrar oss til å si ifra oss ugudeligheten og de verslige lyster og leve i selvtukt, rettferd, Guds frykt i den verden som nå er. Så disse som forvrenger Guds nåde til et utsvevende liv, de har altså ikke fått med seg at Guds nåde opptukter dem til et gudfryktig liv. Så det å forvrenge Guds nåde, det er altså å ta imot kanskje tilgivelse for synd, men ikke bry seg om det livet du lever, og hva vår Herre har sagt om livet du skulle leve. Da blir det et utsvevende liv. Ordet betyr løssluppent, skittent, lidderlig eller hensynsløst. Du lever et hensynsløst, lidderlig, skittent og løssluppent liv. Guds nåde leder jo aldri til det. Guds nåde hjelper deg til å leve i tråd med Guds bud. Og når det står at de fornekter Jesus Kristus, vår Herre, så tenker vi at det er jo de som ikke tror på Jesus. Men les hva Titus sier videre i Titus 1,16. De sier om seg selv at de kjenner Gud, mens med sine gjerninger fornekter de ham. Så det går an å si, vet du hva? Jeg er en kristen, jeg kjenner Gud. Og så lever du ikke i tråd med det Gud sier, så har du altså fornektet Gud.
Det er det Paulus sier i Titusbrevet her, og det er det Judas prøver å si. Det som blir åpenbart for deg, må du følge. Så fortsetter Judas i vers 5, og der kommer han altså med tre eksempler på Guds dom over menigheten. I vers 5, da er det noe jeg vil minne dere om, sier Jesus sin bror Judas her, enda dere allerede vet det. De vet det, men han vil minne dem om det. Herren reddet, eller frelste, det er det greske ordet sotso, han reddet folket ut av Egypt, men senere utryddet han dem som ikke ville tro. Det var et eksempel. Og de engler som ikke tok vare på sitt høye verv, men forlot sin egen bolig, dem holder han bundet i mørket med evige lenker til, lenker til dommen på den store dag. Det er eksempel to. Og det tredje eksempelet. Et annet eksempel er Sodoma og Gomorra og deres nabobyer, hvor folk levde i hor, liksom disse englene, og i unaturlige lyster. Nå ligger de der som et eksempel på straffen i en evig ild. Så Judas, Jesu bror, han bruker tre eksempler, og det kommer han til å gjøre senere i brevet sitt også. Eksempler på Guds dom over menigheten. Utgangen fra Egypt. Engler som ikke var lydige på, mot sitt verv. Og Sodoma og Gomorra. Det er de tre eksemplene han bruker her, som eksempler på dom over menigheten. Det første eksempelet er jo hentet, vi finner i 4. Mosebok kapittel 14, hvor Israel står på grensa til løftets land. De er på vei til å gå inn, og når Gud sier «Nå kan dere gå inn», så sier de «Vi vil ikke». Og så sier Gud «Nei, da skal dere slippe å gå inn», så sier de «Ja, men da vil vi». Altså det motsatte av det vår Herre ville. Siden talte Herren igjen til Moses og Aaron, står det, 4. Mosebok 14. Hvor lenge skal dette onde folket murre mot meg i misnøye? Jeg har hørt hvordan israelittene murrer mot meg, altså de knurrer. De er sure på Gud, furtne. Du skal si til dem, så sant jeg lever, lyder ordet fra Herren, jeg skal gjøre med dere slik dere selv har bedt meg om. Her i ørkenen skal liken av dere bli liggende, alle dere som ble mønstret, hver mann fra 20-årsalderen oppover, som har murret mot meg. Ingen av dere skal få komme inn i det landet som jeg lovte at dere skulle få bo i, bortsett fra Kaleb, sønn av Jefunne, og Josva, sønn av Nun. Hvorfor det? For de var trofaste mot det kallet de fikk. Det er altså eksempel 1. Det andre eksempelet er jo disse englene som ikke tok vare på sitt verv. Vi finner to tekster i Åpenbaringen som kan hjelpe oss å forstå litt hva det dreier seg om. Åpenbaringen 12, vers 4. Med halen, altså ved kraft av løgn, dro denne dragen med seg en tredjedel av stjernene, kan forstås som engler, og kastet dem ned på jorden. Dragen stilte seg foran kvinnen som skulle føde for å sluke barnet så snart det var født. Og lenger ut i kapitlet så hjelper det litt til her. Da brøt det ut en krig i himmelen. Mikael, det er Kristus, og hans engler gikk i krig mot dragen, det er Satan. Og dragen kjempet sammen med sine engler. Så Satan har engler. En tredjedel står det her. Og med de englene prøver han å forføre mennesker. Det er menighetseksempel nummer 2. Og Peter og Judas har veldig like brev på en måte. De har mange av de samme eksemplene. Så hvis du ser for deg at Peter var en av Jesus sine beste venner, så ble han kanskje kjent med Jesu brødre. Og når de nå er i menigheten her begge to, så ser det ut som de har snakket en del sammen og har en lik forståelse på en del ting. Så Judas brev og 2. Peters brev er faktisk ganske like. Det står i 2. Peters brev 2:4. For Gud skånte ikke de engler som hadde syndet, men styrtet dem ned i avgrunnen, hvor de holdes i varetekt i mørke huler inntil dommen. Det er nesten det samme som Judas sier. Og 1. Korinterne 6:3 sier Paulus, «Vet dere ikke at vi skal dømme engler? Da må dere kunne dømme i saker som angår dette liv.» Så forberedelse for evigheten, hvis vi skal være med å dømme engler, ja, det er nå. Det skjer nå, for vi skal jo forstå hva som skjer i dette liv. Hvordan kan vi dømme engler da? Er det opp til oss? Vet du hva? Du kan faktisk dømme engler ved å velge det som Gud sier i dag. Så er det en irettesettelse til de englene som ikke følte hva Gud hadde sagt. Det er en måte å dømme dem på. Og så gjennom den undersøkende dom og alt som skjer, så skal vi kanskje være med og fortelle noe mer om disse englene som ikke tok vare på sitt verv.
høye verv. Det siste menighetseksempelet var fra Sodoma og Gomorra, og Judas beskriver det som folk som levde i hor og unaturlige lyster. I 1. Mosebok 19.5 finner vi historien. Det kommer en skare av Sodoma og Gomorras innbyggere utenfor huset til Lott, og de ropte til Lott og sier, «Hvor er de mennene som kom til deg i natt?» Og de mennene var tilfeldigvis engler. «La dem komme ut til oss, så vi kan få vår vilje med dem.» Det å få vilje med dem, det er det hebraiske ordet «jada». Og vi finner det første gang brukt når Adam kjente Eva, «jada», og hun ble med barn. Så det er ikke noe småtterier disse her hadde tenkt å gjøre med englene. De hadde tenkt å sodomere engler. Det er en skummel tanke. 2. Peter sier det sånn. «Byene Sodoma og Gomorra dømte han til ødeleggelse og la dem i aske. Han gjorde dem til et avskrekkende eksempel for dem som senere ville leve et ugudelig liv.» Og det er de han adresserer her i menigheten i Judas brev. Noen som ønsker å leve et ugudelig liv i en kristen kappe. Vi er kristne. Men å følge Gud, nei, det trenger vi da ikke. En litt sånn tydelig rettsettelse her. Peter fortsetter nemlig i vers 9, 2. Peters brev 2. «Herren vet altså utfri de gudfryktige av prøvelser, men å holde de onde i forvaring inntil straffen på dommens dag.» Det er litt av det vi leser om i Judas brev her. «Først og fremst dem som følger sitt urene, sanselige begjær, og forakter den myndighet som er over dem.» Og Judas tar opp også dette litt senere her. «Disse menneskene er frekke og selvsikre, og uten å skjelve spotter de englemakter. Ikke engang engler som står enda høyere i makt og styrke kommer med spottende ord når de anklager dem for Herren. Men disse menneskene spotter det de ikke kjenner og er som dyr uten fornuft, som av naturen er bestemt til å fanges og gå til grunne. Så skal de da også gå under i sitt forfall og forlide vondt for det onde de har gjort.» Så her kommer altså Peter med en beskrivelse av dommen over de som følger den konklusjonen av dyriske lyster, sine urene tanker, sanselige begjær. De forakter også myndighet som er over dem. Så fortsetter Judas i brevet sitt å beskrive hvordan denne vranglæren åpenbarer seg. Han sier i vers 8, «Likevel gjør disse menneskene det samme.» Du finner to grupper mennesker i Judas brev. Han sier «oss», altså «dere», menigheten, og så sier han «de». Så da er det to grupper. Det er menigheten og de som har sneket seg inn med vranglære. Det er to grupper. Han sier «disse menneskene gjør det samme, drevet av sine syner». Så legger han igjen tre eksempler. «Tilsøler de sitt legeme», «de forakter den myndighet som er over dem», og de spotter englemakter. Ganske likt det Peter tok opp i sitt brev. Og så sier han med en referanse her, og tenk, dette er altså Jesu kjødelige bror som skriver. Han sier, «Overengelen Mikael våget ikke å håne djevelen den gang han lå i strid med ham om det døde legemet til Moses. Han dømte ham bare og sa, måtte Herren straffe deg.» Hvem er overengelen Mikael? Det er Jesus. Så han snakker altså om sin kjødelige bror før han ble hans kjødelige bror. Altså Jesus fra før, skal jeg si, inkarnasjonen. Det må være litt spesielt. En bror du har vokst opp sammen med. Ok, er han Messias? Er han Gud fra evighet? Oi, det bør virke litt ydmykende på Judas her. Så ikke engang overengelen Mikael, min broder, våget å håne djevelen den gang han lå i strid med ham. Så han sier noe her om tre eksempler på hvordan vranglære åpenbarer seg. Skal vi se om vi kan kjenne igjen disse vranglærene da. Det å tilsøle sitt legeme i 1. Korinterne 6, så defineres det. Det står, hold dere borte fra hor. All synd som et menneske ellers gjør, er utenfor kroppen, men den som driver hor, synder mot sin egen kropp. Derfor er hor avskyelig i Guds øyne, for det ødelegger også oss, ikke bare forholdet mellom han og oss, det ødelegger oss. Efeserne 5:3, Paulus sier, hor, all slags urenhet og pengejag, må det ikke engang være tale om hos dere, for slikt sømmer seg ikke for kristne. Så her er det en del karakteristikker som ikke passer inn i menigheten, for det passer ikke overens med Kristi natur og Kristi karakter og sinnelag. Han sier, det sømmer seg ikke for kristne, urenhet, hor og pengejag.
Det må de ikke høre snakk om hos dere engang. Og i Kolosserne 3:5, så la da det jordiske i dere dø. Dette er beskrivelsen av det som er jordisk i oss. Hor, urenhet, lidenskaper, ondt begjær og pengejag, som ikke er noe annet enn avgudsdyrkelse. Så det er altså avgudsdyrkelse i dag, men den tar form som hor, urenhet, lidenskap, ondt begjær og pengejag. Det er avgudsdyrkelse ifølge Kolosserne 3. Det å forakte myndighet, da, det finner vi i 4. Mosebok 16. Nå skal vi se hvordan myndighet kan foraktes. Kora, sønn av Jishar, som var sønn av Kehat, Levis sønn, sammen med Datan og Abiram, sønnene til Eliab, og On, sønnen av Peled, Rubens sønn, gjorde oppstand mot Moses. Hvem var det som kalte Moses til å gjøre det Moses skulle gjøre? Var det farao? Var det kong Harald? Var det babylonerkongen? Hvem var det som kalte Moses ved den brennende busken? Det var jeg er. Ja, ved den store jeg er. Det er han som kaller Moses. Og her er det noen som gjør oppstand mot Moses. Hvem gjør det oppstand mot da? Han som kalte Moses. De får med seg 250 israelitter som var høvdinger i folket, ledere i forsamlingen og ansatte menn. De slo seg sammen mot Moses og Aaron. Hvilken oppgave hadde Aaron? Fyrbøter? Snekker? Han var ypperste prest. Hvem var det som kalte Aaron til ypperste prest? Samme som kalte Moses. Det var Gud. De setter seg også opp mot Moses og Aaron og sier til dem, «Nå går dere for langt. Alle som tilhører menigheten er hellige, og Herren er midt iblant dem. Hvorfor vil da dere sette dere over Herrens menighet?» Så her sier de rett og slett, «Dere er ikke kalt, dere har sett dere selv over menigheten.» Ja vel, er det å forakte myndighet? La oss se hva de gjør. Så sier Moses til dem, er det ikke nok for dere at Israels Gud har skilt dere ut fra menigheten, så dere får tre fram for Herren og gjøre tjeneste i hans bolig? Tre fram for menigheten og tjene den. Du og alle dine brødre, levittene sammen med deg, har jo fått komme ham nær. Så Datan var en levitt. Kora var en levitt, unnskyld. Og nå vil dere også ha prestedømme. Så de har tjeneste i menigheten, men nå vil de være prester. Si meg da, du og hele flokken din, som slår dere sammen mot Herren, hva er Aaron, siden dere er misnøyd og murrer mot ham? Moses sendte bud etter Datan og Abiram, Eliabs sønner, men de sa, nei, vi kommer ikke. Er det en ydmyk, fin ånd vi finner her hos Datan og Abiram, Eliabs sønner? Gud kaller Moses, Moses kaller dem, og de sier, nei, vi kommer ikke. Det å spotte englemakter, da, eller åndemakter, det er jo blasfemi over de som skal ære, som det står. I 1. Mosebok 19, de to englene kom til Sodoma om kvelden, mens Lot satt i byporten. Da Lot fikk se dem, reiste han seg, gikk bort mot dem og bøyde seg til jorden. Hva er det Lot gjør for noe overfor disse englene? Viser han dem ære, eller viser han dem vanære? Sier han kanskje, dere skal komme og bøye dere for meg? Dere er jo fremmede, jeg bor her. Han viser englene, disse fremmede mennene, ære. Han visste ikke at de var engler her. Så Lot viser en ære overfor disse besøkende. Så kommer disse mennene fra byen, de ropte på Lot og sa til ham, hvor er de mennene som kom til deg i natt? La dem komme ut til oss så vi kan få ære dem. Er det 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 står? Nei. Vanære dem er det egentlig det står. Så her ser du to forskjellige innstillinger til englemakter, åndemakter. Du kan ære Gud ved å ære englene, eller du kan vanære Gud ved å vanære englene. Hebreerne 13. Glem ikke å være gjestfri, for på den måten har noen uten selv å vite det hatt engler som gjester. Og hvis i denne sammenhengen så er noen de i Sodoma og Gomorra, de hadde engler på besøk uten å vite det, og de falt. Videre fortsetter Judas her om hvordan vranglæren åpenbarer seg i vers 10. Men disse menneskene, sier han, nå er det ikke menigheten, men det er de som sniker seg inn, som forakter Guds nåde.
Men disse menneskene spotter det de ikke kjenner og det de forstår ut fra naturen, i likhet med dyr uten fornuft, det tjener til å ødelegge dem. Så her sammenligner han med dem med dyr. Vi skal se litt på det. Ved dem, sier han, de har slått inn på, og så kommer han med tre eksempler igjen, Kains vei har kastet seg ut i samme villfarelse som Bileam, det er Kain og Bileam, som var ute etter egen vinning, og de har gjort opprør som Kora og gått til grunne. Så her bruker han Kain, Bileam og Kora som tre eksempler igjen. Han går inn i tre eksempler hele veien. Hva er det som skjer her? Kains vei, Bileams villfarelse for egen vinning og Koras opprør. Hva var det Kain gjorde som var så galt da? Han offret jo. Det står i 1. Mosebok 4, da det var gått en tid, hendte det at Kain bar fram for Herren et offer av åkerens grøde. Det kalles et takkoffer. Også Abel bar fram et offer av de førstefødte dyrene av småfeet og av fettet på det. Det kalles et syndoffer. Herren så med velvilje på Abel og offeret hans, men på Kain og hans offer så han ikke med velvilje. Da ble Kain brennende harm og så ned. Hva er forskjellen på disse to offrene? Kain offrer det han har dyrket fram. Abel offrer i tråd med det Gud har åpenbart. Så Abel offrer et syndoffer som sier Gud, tilgi meg, vær meg synder nådig. Kain offrer et takkoffer som sier takk Gud for at jeg kan være så fin og flott som jeg er, før jeg ber om tilgivelse. Så han har altså en feil innstilling til Gud. Han begynner med takkoffer før han kommer med syndoffere, i stedet for å komme med syndoffere først og komme med takkoffere etterpå, som takker for tilgivelsen han har fått. Så Kain har altså en egen rettferdighet som offer, altså flikenbladkledning. Og som det sto i Judas 1,4, de fornekter vår eneste hersker og Herre Jesus Kristus. Hvem er det syndoffer er et bilde på? Det lammet, førstefødte lammet, det er jo Kristus. Hvis du ikke har Kristus som syndoffer, ja, så har du fornektet Kristus da. Da får du bære din egen synd, altså egen rettferdighet. Samme villfarelse som Bileam. Dere husker eselprofeten Bileam. Hyggelig kar, snill, omgjengelig, populær, men trofast? Nei. Åpenbaringen 2,14, men jeg har noe imot deg, du har hos deg noen som holder seg til Bileams lære. Så Bileam hadde altså en lære, står det her. Han som lærte Balak, hedenske kongen, å sette en felle for Israelsfolket, så de spiste av Guds offer og drev hor. Så Bileams lære består av å lure menigheten til å drive med avgud, avguder, avgudsoffer, og drive hor. I 4. Mosebok 22, når Bileam blir kalt av Balak, så sier Gud til Bileam, «Gå ikke med dem, du må ikke forbanne det folket, for det er velsignet.» Hvem var det som velsignet Israels folket? Var det Moses? Aaron? Nei, det var Gud. Og så prøver Bileam å forbanne dem, men i hans munn så blir disse forbannelsene velsignelser. Og når han ikke når fram på den måten, for lønn vil han ha, så søker han å lure Israelsfolket med sin lære, som betyr å sette en felle for Israelsfolket, spise avgudsoffer og drive hor. Så Bileam ville vinne rikdom og anseelse. Han ville ikke være upopulær hos mennesker, så bryter han heller Guds påbud og englers og eslers til rettevisninger. Eslet snakket til ham. Det er, altså, tenk deg du får i rettesettelse av et esel. Da har du sunket dypt. Da har du altså gått under eslet. Og så dette med for egen vinnings skyld. Legg merke til hva Peter sier her, og dette er en oppfordring igjen til menigheten. De eldste blant dere be jeg inntrengende. Jeg som selv er en eldste, sier Peter, og et vitne om Kristi lidelser, og har del i herligheten som skal åpenbares. Jeg var med og fornektet Jesus, jeg angret, jeg har vendt om, nå skal jeg ha del i herligheten. Vær hyrder, sier han til de eldste. Vær hyrder for den Guds flokk som dere har hos dere. Ha tilsyn med den, ikke av tvang,
men av fri vilje slik Gud vil, ikke for vinnings skyld. Så hvis du i en posisjon hvor du kalt til å være hyrde for flokken, og du gjør det for lønn, for å si det sånn, for vinnings skyld, og ikke av hjertet, ja, da blir det jo litt vanskelig. Lukas 10 sier, bli boende der i huset og spis og drikk det de byr dere, for en arbeider er sin lønn verdt. Helt klart er lønn en viktig ting for de som jobber i Herrens vingård. Men hvis du har tilsyn med noen for vinnings skyld, ja, da er det et problem. Gjør dere ikke til herrer over dem som Gud har gitt dere ansvar for, men vær et forbilde for flokken. Det er riktig måten å lede på. Gå foran med de gode eksemplene og være det lyset vår Herre har satt noen til. Koras opprør da. Vi leste om det i stad, men Koras opprør var mot det som Gud hadde etablert. Gud hadde kalt Moses, som var profeten, han hadde kalt Aaron, som var presten. Så Israels Gud har skilt dere ut fra menigheten, så dere trer fram for Herren og gjør tjeneste i hans bolig, trer fram for menigheten og tjener den. Så Gud hadde ikke nektet dem å få lov til å arbeide i menigheten. Han hadde nektet dem å være prester. Nå vil dere også ha prestedømme, sier han. Så Moses sendte bud etter dem, disse to som er nevnt navnet på, men de sa nei, vi kommer ikke. Så Koras opprør mot Gud gjaldt tjenesten for Gud, og hvem som skulle være prester, og hvem som kaller hvem. Lommeboka må ikke kalle noen i hvert fall. Og så fortsetter Judas med, altså dette her hadde jeg tenkt å hoppe over, men jeg tenkte det blir for dumt å hoppe over. Fra vers 12 til 16 så er dette her veldig alvorlige ord, og det er ikke pent sagt. Du kan si til Judas, dette kunne du ha spart deg for. Men Judas sparer seg ikke for det. Han nevner det. Han sier om disse som har sneket seg inn i menigheten, som tjener menigheten for vinnings skyld, kommer med falsk lære, de gjør det for at de kan leve et ugudelig liv, de har forkastet Guds nåde, og så sier Judas, de er skamflekker ved kjærlighetsmåltidene deres, der de uten frykt eller skam spiser sammen med dere. De er gjetere, sier han. Altså en gjeter her, det betyr en som ser til og gir mat til flokken. Ikke sjokolade, nei. Det er faktisk Guds ord de skulle gi. Det er godt mulig sjokolade hadde smakt bedre enn Guds ordet, men Guds ordet er det beste, og det er det en gjeter skal gi til flokken. En som ser til, de er gjetere, en som gir ikke sjokolade, men Guds ord til flokken, som bare passer seg selv, det er kanskje da de spiser sjokolade. Skyer som driver for vinden uten å gi regn. De er trær uten frukt om høsten, dobbelt døde, ja, revet opp med rot. De er bølger på opprørt hav som skummer opp sin egen skamløshet. De er forvillede stjerner som det evige nattemørket venter på. Dette er alvorlige ord, og han fortsetter. Det var om dem Enok, Adams etterkommer i sjuende ledd, profeterte da han sa, «Se, Herren kommer med sine hellige engler i tusentall for å holde dom over alle, og kreve hvert menneske til regnskap for alle ugudelige gjerninger de har gjort, og for alle trassige ord de har rettet mot ham, disse gudløse synderne.» Så når vi lurer på, er Judas litt vel tydelig her? Ikke noe tydeligere enn Enok. Og han ble tatt rett til himmelen. Så det ser ut som Gud setter pris på en viss tydelighet i hvert fall. At ikke noen sniker seg inn med et annet budskap. Dette er folk som murrer og klager over sin skjebne, men som lever etter sine egne lyster. Det er altså definisjonen. De lever etter sine egne lyster og ikke Guds vilje. Med munnen taler de store ord, og de smigrer andre når de har nytte av det selv. Det er ikke en vakker beskrivelse. Det er ikke sånn vi ønsker å ha på CV-en vår. Jeg er en av dem. Men så kommer han altså til slutt her med en formaning til de troende. Men dere, mine kjære, sier han, må huske det som er forutsagt av vår Herre Jesu Kristi apostler. Da de sa til dere, menigheten, i den siste tid skal det komme folk som spotter og følger sine egne ugudelige lyster. I den siste tid, da tror jeg faktisk ikke vi må utelukke dette brevet som noe som var en gang. Det kan hende det er en advarsel til oss, at vi skal være våkne. At det kommer noen som spotter og følger sine egne ugudelige lyster. Dette er de som skaper splittelse, sier han.
De har sjel, altså sjelelige, men ånden har de ikke. Vi skal se på den definisjonen der, vi leste den i bibelverset i stad. De følger sine egne ugudelige lyster, de skaper splittelse, de har sjel eller sjelelige, men ånden har de ikke. Jeg trodde alle hadde sjel, men det ordet betyr noe annet. I 2. Timoteus 3, spotter og følger egne ugudelige lyster, definerer Paulus her. Du skal vite at i de siste dager, det er samme uttrykket som Judas bruker, skal det komme vanskelige tider. For da vil menneskene være, og så kommer det en liste fra Paulus om ugudelige mennesker. Han sier egoistiske, glad i penger, fare med skryt, være overmodige, snakke stygt om andre, være ulydig mot foreldre, utakknemlige, uten respekt for det hellige, ukjærlige, uforsonlige, og så legg merke til det, han sier fare med sladder. Det greske ordet er diabolos. Diablo, djevel. Altså de fare med sladder, de kommer med djevelens ord her. Mangle selvbeherskelse, være rå, likegyldig for det gode, svikefulle, oppfarende, innbilske, og så videre. Og så sier han, de elsker, lystende, høyere enn Gud. I det ytre har de Guds frykt, men de fornekter dens kraft. Vend deg bort fra slike folk. Så både Judas advarer oss, Peter advarer oss, her advarer Paulus oss. Vend deg bort fra disse som elsker lystende høyere enn Gud. Og disse sjelelige menneskene som skaper splittelse. I 1. Korinterbrev 2 så tar Paulus opp disse menneskene. Han sier, men slikt et menneske er i seg selv. Det er det samme ordet som sjelelig. Det er oversatt sensitiv eller sensuell, eller kan forstås som uomvendt. Men sånn at menneske er i seg selv, tar det ikke imot det som hører Guds ånd til. Så betyr, er du uomvendt, så frister du jo ikke med Guds ord. Helligånden må jobbe med deg, og så må du ydmyke deg, og så kan Gud få lov å nå inn. Når vi vender om, ja, så plutselig så passer Guds ordet inn mye bedre. Vi avviser det ikke. Han sier det, de tar ikke imot det som hører Guds ånd til, for ham er det uforstand, og han kan ikke fatte det. Det kan bare bedømmes på åndelig vis. Men et åndens menneske kan dømme om alle ting, men selv kan han ikke bedømmes av noen annen. Her putter Paulus de åndelige i en helt spesiell situasjon. Du forstår noe som ingen andre forstår, og du kan ikke bedømmes av andre, for de bedømmer deg kjødelig. Så sjelelige mennesker, de som skaper splittelse, de kalles sensitive i noen oversettelser, sensuelle, uomvendte, eller sånn som man av naturen er, sånn som mennesket er i seg selv. Det er heller ikke en god beskrivelse. Romerne 16, Paulus sier igjen, «Jeg formaner dere søsken til å holde øye med dem som skaper splittelse.» Så du skal altså følge med på de som skaper splittelse. De fører andre til fall ved å gå imot den lære dere har tatt imot. Her er det ikke snakk om nytt lys. Her er det snakk om nytt lys i gåsetegn, altså et annet lys som formørker det lyset du har. Nytt lys fra Bibelen og fra Gud, det bygger på det lyset du har, og blir klarere og klarere og klarere. Her skal man vende blikket en annen vei og få et annet lys, altså de går imot den lære du har tatt imot. Og så sier Paulus igjen, hold deg unna dem, for de fører deg til fall. 1. Korinterne 1:10, Paulus igjen, «Jeg formaner dere søsken.» Han sier det samme som i romerbrevet. «Ved vår Herre og bror, Jesus Kristi navn, at dere må være enige. La det ikke være splittelser iblant dere, men stå sammen i menigheten, uten å bry dere om teologien.» Ja, det er noen som har sovnet. «Men stå sammen», sier han, «i syn og tanke.» Ikke la teologien ligge og bare stå sammen, fordi det er koselig. Vær en gruppe som holder sammen i tykt og tynt og spis sammen og ikke bry dere om hva dere tror. Han sier, la det ikke være splittelse blant dere, men stå sammen i syn på Guds ordet og i tanke, tro, holdning, intensjon og så videre. Avgudsdyrkelse, trolldom, fiendskap, strid, sjalusi, sinne, selvhevdelse, stridigheter og splittelser er beskrivelser i Galaterne 5 om frukter fra kjødelige mennesker eller sjelelige mennesker eller de som er uomvendte, kalles kjødets frukt. Så Paulus er også veldig tydelig på dette.
Og Judas, han lar ikke oss slippe med det. Han fortsetter. Han kommer med en formaning. Han sier, «Men dere, mine kjære, må bygge dere selv opp på deres høyhellige tro, og stadig be i den hellige ånd.» Det er populært i dag å be om den hellige ånd, og det støtter vi. Du skal be i den hellige ånd, og om den hellige ånd. Du skal ikke be til den hellige ånd, for det betyr at da har du jo ikke den hellige ånd. Du skal be i den hellige ånd, sånn at hellige ånd kan lede deg i bønnen. Når du ber til den hellige ånd, så blir det litt rart, hellige ånd, du må lede meg. Altså, da er du jo ikke ledet når du ber om det. Så du må på en måte se at vi skal be i Jesu navn til Faderen, i den hellige ånd, så hellige ånd kan lede oss i bønnen. Da får du en åndsfylt bønn. Vi skal be i den hellige ånd, så sier han, hold dere i Guds kjærlighet, mens dere venter på vår Herre Jesu Kristi miskunn, som gir dere evig liv. Det er en god oppfordring til oss i dag også. Og så sier han videre, og det er noen dere skal ha barmhjertighet med, her må dere skjelne. Men andre skal dere frelse med frykt, i det dere river dem ut av ilden og hater selv det klesplagg som er smittet av kjødet. Mot dem som tviler skal dere være barmhjertige, er en annen oversettelse på vers 22 der. Det er noen dere skal ha barmhjertighet med, skal vi se, vi finner sånn. Det er noen dere skal ha barmhjertighet med, men jeg tror det er 11-oversettelsen og en del andre, mot dem som tviler skal dere være barmhjertige. Det kan også være de som ikke er sikre, de som er usikre, de som er nye i troen. Men det er flere måter å tvile på. Noen tviler for å rive ned det Gud har sagt. Sånn som djevelen sier, har Gud virkelig sagt? Det er ikke en sunn tvil vi skal være barmhjertige med. Det er en tvil vi skal avvise. Men det er noen dere skal ha barmhjertighet med, helt klart. Det er mange. Og så sier han til slutt i vers 24 og 25. Han som har makt til å bevare dere fra fall og føre dere fram for sin herlighet, feilfrie og jublende, han, den eneste Gud, vår frelser ved Jesus Kristus, vår Herre. Han tilhører ære og majestet, velde og makt, før alle tider, nå og i alle evigheter. Og noen sier at, vet du hva, det er ikke en velsignelse, det er bare en lovprisning. Men jeg skal love deg, det er den største velsignelsen han kommer med til slutt her. Kan du finne en større velsignelse enn å bli bevart fra fall og bli ført fram for Gud feilfri og jublende? Den største velsignelsen jeg kan tenke på, i hvert fall når jeg ser på mitt liv. Gud er god, og han kan føre oss fram. Vet du hva, jeg lurer på om vers 24 og 25 er kanskje det som gjør at Judas brev ikke er så veldig populært. Det sier noe om hva Gud kan, hvis du vil. Poenget er, vil vi? Gud har makt til å bevare oss fra syndefall og til å føre oss frem for sin herlighet, jublende, feilfrie, hvis vi vil. Men vil vi? Det er kanskje det vi må spørre oss om. Er vi interessert i den kraften fra Gud som kan lede oss til å bli det han har planlagt for oss? Judas, Jesu egen bror, han trodde det, og han tar det som velsignelse her helt til slutt. Judas brev. Er det noen som nå har Judas brev som favorittbrev? Ja, fra nå skal jeg lese Judas brev hver dag. Det er så behagelig, det klør så godt i øret. Denne Jesu bror, denne nådige personen. Nei, kanskje ikke. Jeg anbefaler dere at vi studerer Jakobs brev og Judas brev hvert fall hvert år. For det er altså Jesu kjødelige brødre. Tror du de ble lurt inn i Bibelen bakveien? Jeg tror det er Guds ånd som har ledet Jesu brødre når de forsto at han var Messias, sto opp fra de døde. Nå er han i himmelen og forbereder et sted for meg, hans bror. Jeg vender om. Jeg gir livet mitt til min bror Jesus. Så Jakob og Judas brev burde være noe vi leser ofte.
For de passer helt inn med hva Peter skriver. De passer midt som hånd i hanske med hva Paulus skriver. Nytestamentet kan oppsummeres i de brevene. Jesus elsker oss, men han advarer oss. Den kjærligheten han har, advarer han oss og sier, «Far, ikke vil, for det vil komme mennesker som ønsker å føre dere vill.» Og nå er kjennetegnene gitt i Judas brev. Hvem er det som vil at du ikke skal forstå hvem som fører deg vill? Og hvem er det samme person, samme figur, som ønsker at du ikke leser Judas brev? Det er han som ønsker at du ikke skal forstå hva som skjer i dag. At du får kaste Guds nåde, vet du hva? Guds nåde er så stor, så den smører over deg som et tykt lag sparkel, og du kan leve livet ditt som du vil etterpå. Halleluja! Det er ikke det Judas sier. Det er ikke det Paulus sier. Han sier Guds nåde er så stor, så han hjelper deg med det du har gjort galt, tilgivelse. Han hjelper deg i dag med å seire over synd, som han skriver i Titus brev. Det er Guds nåde som oppdrar oss til å leve et gudfryktig liv. Så all lære som strider i tråd eller mot det, det er å forkaste Guds nåde til løsaktighet. For hvis ikke Jesus får bo i hjertet ditt, så vil du leve et liv som kalles løsaktighet eller umoralsk. Sier seg selv. Vend om og ta imot Herren Jesu Kristi nåde. Ja, for fortid, for nåtid og for fremtid. Er Gud god? Begynn å lese Judas brev av dere. Vær så snill. Det er så mye bra der. Og vi må bare få det inn og se at dette er Guds kjærlighet like mye som evangeliene. Jakobs brev også. Det passer inn og det hører hjemme. La oss be sammen. Nådige far i himmelen, vi ønsker å takke deg for Judas brev som står i Bibelen. Vi ønsker å takke deg for Jakobs brev som står i Bibelen. Og vi ønsker å takke deg for alle Paulus sine brev som står i Bibelen. Du har gitt oss dem der til rettledning, til oppmuntring, til rettevisning, til kjærlighet og glede og fryd i Herren Jesus Kristus. Så hjelp oss Gud å studere ditt ord til nytte for oss, til gavn for oss, til din ære og til menneskers frelse. Vi er så takknemlige for at din egen bror Jesus skrev et brev ledet av den hellige ånd som kan advare oss så ikke vi behøver å gå feil og trå bort fra dine veier. Hjelp oss Gud å holde oss på himmelens vei. Led oss med din hellige ånd så vi kan vandre slik Judas oppfordrer til her og tjene deg av et helt hjerte og et rent sinn mens vi venter på ditt snare komme i Jesu navn. Amen.